alle sammen, og hjertelig velkommen til Vikedalen. Mitt navn er Fredrik Elon Norvind, og i dag så er vi tilbake med en ny episode med Skywars. Og det har vært utrolig lenge siden jeg har lagt ut en ny Skywars-video, så da er vi tilbake. Det er fantastisk godt å være tilbake her inne på Hypixel. Og vi har selvfølgelig Ranked, vi har Mega, vi har Laboratory, vi har alle de game-modene der. Men vi skal ta og kjøre på med det vanlige som vi er vant med, og det er nemlig Solo Insane Mode. Alright, så da begynner kampen, begynner om ett, og der vet du, da er vi in game. Insane mode, selvfølgelig. Åh, herregud, så lenge siden jeg har spilt det her, og jeg har savnet det så utrolig masse, og det håper jeg virkelig dere også har gjort. Det har jo vært en av de seriene som har gått best på kanalen min, og så det er utrolig godt å være tilbake med det her. Jeg håper ikke dere setter pris på det også. Skal vi se om vi skal begynne å ta ut den her med eneste gang, for den her ser jeg er så utrolig og ufattelig å ta meg ut. Så klart jeg lærte det, jeg var jo litt redd på sjukeren da. Asj, det er ikke. Oi, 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 du har invisible potion, ja. Ok, ok, kjører du creeper makt her, kjører du creeper makt her? Nei? Hva gjør creeperen? Ha det bra. Jeg vet ikke hvorfor jeg føler at den er sånn at du har punst på noe. Et eller annet sammen til å gjøre. Og det liker ikke jeg. Så er det å bygge oss litt regne høyre opp. Og så prøver vi å komme oss over den. Så bare sånn enkelt slitt som overhovedet mulig. Og sånn, ok, du bruker fiskesang, ja. Ja, fiskesang var flott å bruke for nå. Der, nå, hvorfor? What? Hvorfor kan den der bare... Åh! Creeperen bare ta eksploreren da? Aha, er du morsom, eller? Er du morsom? Tror du du kan ta meg ut, kompis? Tror du du kan ta meg ut? Er du morsom, eller? Er du morsom? Der da, vi snakkes da. Nei, og så klarer han det, og så klarer han nesten å ta meg ut da. Han ligger på et halvt hjerte. Et halvt hjerte. Å, fy steike. Å, men det var jo sykt morsomt da. Det var jo sykt kult, egentlig. Speed 2, kjempebra. Vi trenger å ring-rate det. Det gjør vi, vi har litt av en ring-ration, kjempebra. Og så kommer vi oss bare over til midten. Selvfølgelig så skulle ikke jeg gå ut på det der. Det var jo selvfølgelig jeg som skulle komme seirende ut av. Jeg bruker å ha den der, og så bruker jeg å ha den her. Og så skal jeg hoppe ut. Skal vi kjøre nå? Vi har allerede tre stykker, eller tre spillere igjen. Åja. Ok. Det kan jo bli litt spennende da. Der har vi i hvert fall en igjen. Hallo kompis. Hallo. Hvis jeg får bare litt å tagge deg først, så går det bedre. Sånn, det er nydelig, og så dett du ned, eller ikke dett ned, men liksom, oi, karamba, han kommer etter meg, slutt med det da. Åja, der fikk jeg komboen jeg ønsket. Åh, nydelig, åh, det er så lett, det er så morsomt, og det er så lett. Der da, han er nok bak da, han er syk da. Men det der gikk ikke, vet du. Første matchen! What the heck? GG! Nice hack, skrev han. Yes! Det der gikk så sjukt bra der, hei. Det der gikk så fantastisk bra. Det var så fantastisk moro. Ok. Som vi har brukt å gjøre det alltid da, med Skyward, så tenker jeg at vi tar og... jakte etter tre wins. Da har vi i alle fall tatt ut det første på første matchen. Og hvor lenge siden jeg har spilt Skywars? Det er lenge siden, altså. Fy flate. Har jeg det hendene, eller hva er greia, brorsan? Hva er greia? Det er så jævlig morsomt. Det er så bra. Og der, vet du, da er vi inn i andre matchen nå. Nå har jeg bare den helt syke boosten her på å vinne, egentlig. Nå har jeg bare superlyst til å vinne og bare kjøre på som bare det. Ok, nydelig. Vi fikk det. Og vi kan da... Hvis det er Fishing Rod, det er noe jeg egentlig ikke har brukt så veldig masse av, og ikke har liksom hatt... Jeg føler ikke at jeg liksom har trengt å bruke den, men nå... Som dere sikkert ser, så har jeg klart å bruke den ganske fint. Klart å få veldig mange fine komboer av den. Der også, skal vi se nå og få ta den ut. Nydelig. Det var faktisk noen raske... Oi, det var faktisk ikke veldig fort også. Sharpness 1, han er på svaret der. Ok, nydelig. Og så har han på V3-bue. Jesus, selvfølgelig. Vi har jo på V5, og vi har jo Protection IV, og vi har jo all gode saker. Nei, vet du. Dere glem dem. Så vi ikke har daskeballen på den her, men sånn er det. Protection. Det er så deilig. Det er så deilig, vet du. Det er så nydelig. Og TNT. Oh my lord, sier jeg bare. Får vi poisene der, eller? Eller venter vi bare på folk skjerm, eller? Hva er greia? Du, hvor fort du? Du slo meg rett ut.
Altså, det var jo overhodet ikke meningen heller. Det skal sies da, at det var første gangen jeg spilte mappa der, men det var ikke meningen. Sånn helt seriøst. Åh, Jesus! Ok, ja ja, men i hvert fall spill mappe før man blir god i det. Det vil jeg nå si. Så, jeg kommer til midten. Jeg skal komme til midten allerede nå. Sånn, hoppe over. Jeg syker spillerne med en gang. Altså, jeg jakter dem med. Altså, det var... Jeg skal ta og lage noen mer episoder av det jaktspillet. Og nå skal jeg bare ta ut det. Ikke hoppe ut, ikke hoppe ut, ikke hoppe ut, ikke hoppe ut. Nydelig. Hvis du ikke hopper ut nå, så kan jeg fortsette splitten din. For den trenger jeg mye mer enn den dårlige greien jeg har nå. Sånn, kast ut det, Oi, sånn, oi, sånn. Du er veldig forsiktig, kompis. Du er veldig forsiktig, du. Der fikk vi kastet poison på da. Vi kastet poison på han. Nydelig. Han hadde sikkert sjans å treffe en gang eller da. Men vi tok den ut. Akkurat ikke. Nei, nå altså. Slutt da. Gi deg. Jeg var sånn på nippet å ta den ut. Jeg var så nærmere å ta den ut den der. Nydelig, nå tror jeg han er den. Han er min. Jeg spamklikker som bare det er nå. Han der har jo så mye, vet du. Så kommer han andre også. Det er urettferdig. Det der er så urettferdig. Herregud. Det der er så urettferdig. Det var sisten igjen. Ok, men da er vi tilbake. Mitt navn er Fredrik. Jeg snakker nå østlandsk. Eller bokmål som flestepart kaller det. Selv om du kan ikke snakke et skriftspråk. Men det som er greia da, det er at vi er endelig tilbake nå. Med en... på en ny bane, på en ny match. Og jeg skal virkelig vinne denne gangen her, altså. Jeg skal vinne som bare det. Det ser ut som dette er et sånt Halloween-map. Ja, det heter faktisk Halloween-memorial. Det gjør det, vet du. Ok, ja, men det er bra. Det er veldig, veldig bra. Jeg tror faktisk vi spilte dette her i stad. Kan bare hoppe over. Nydelig. For når du hopper over, ikke sant? Så kan jeg bare skyte deg litt grann. For nå kommer du til å få motstand. Du kommer til å få motstand, altså. Bare vent nå. Se her nå, fem nå. Ok, så nå fighter de. Nå fighter de. Det er veldig bra. For nå kan jeg begynne å slå deg. Ikke tett ut. Ok, du datt ut. Det var ikke det jeg ønsket. Fordi at... Ja, jeg vet ikke om det snakker sånn her engang, men jeg har fått overraskende morsomt å snakke sånn her. Yo, what's up, buddy? Yo, what's up, man? And we take you out. You slay you down. Ok, men vi kan ikke fortsette, da. Vi kan seriøst ikke fortsette med armor her. Det går ikke, liksom. Ok, vi må faktisk fortsette med armor her. Det må gå, faktisk. Ok, det må gå, vet du. Det må gå. Ok, vi har to spillere igjen. Det er, kan man si, sånn Lego. Who is this Lego? This is the Lego. Lego. Bam, badam, bam, bam, bam. Matter, dude. Wala, win. Wala, winner. This is both a winner. And I used it in my... my dinner. Altså, tror du den er morsom, eller? Hæ? Tror du den er morsom, liksom? 1,6 stoppe. Åh, ja da! Der vant vi! Nydelig! Vi vant! Yes! Første plass! Seier nummer 2! Ok, men da har vi hoppet inn i Halloween-mappet som Hypixel har laget. Kanskje litt rannet. Bittelitt rannet for sent! Beklager! Men det skal gå veldig, veldig fint. For det her kan jo faktisk være den siste matchen som kan avgjøre om vi vinner. Altså om vi klarer det. Om vi klarer å nå 3 seire. Eller ikke. Selvfølgelig kan vi ta flere. Men jeg er superspent. Jeg er supergira på å se om vi klarer det i gangen her. Jeg skal prøve å ta ut alle sammen så fort som jeg bare klarer. Hallo kompis, kan du bare gå tilbake? Tusen takk. Du har liksom ingen verdens ting, du. Hva gjør der? Du også? Ja, selv om jeg bommer. Du, slutt da.
Slutt da! Slutt da! Slutt da! Altså, nå gir vi oss! Nå gir vi oss i leken! Ja, vi gir oss nå! Åh, herregud, sier jeg bare! Ok, men vi går til midten. Det gjør vi. Skal vi se om... Det var noe bra her, men det var ikke noe bra her. Det var bare drit eller ting her, og da liker jeg ikke at dere har fått drit eller ting. Her da. Åh, hva er greia? Hva er selv greia? Hva er liksom greia med det her liksom? Hva er greia nå? Jeg vil ha gode ting her. Jeg vil ha bua. Jeg vil ha liksom sverde. Jeg vil ha liksom... The things though. You know what I'm talking about, man. Åh, to stykker! Må dere? Eller må dere ikke? Kan dere gi dere? Dere gir jo bare til meg, dere. Dere gir jo bare til meg. Nå, vet du, nå skal det ut, Åh! Det der er så mitt kill. Jeg får så mange particles. Det blir particles fast, liksom. Åh! Ok, men nå vet du, det her er siste bossen jeg kommer til å ta, for nå har jeg filmet snart i en time, og ikke har vunnet på en time, det er jo litt annet flaut da, ikke vunnet tre matcher på en time, det er jo veldig, veldig flaut da, faktisk. Ups, det sier... Ja, men det skal i alle fall gå veldig, veldig fint. Skal vi se her nå da, vi gjør sånn. Hopper opp, og der og sånn, så kan vi prøve å ta ut det. Nydelig, det gjør vi veldig, veldig fort. Ok. Åh, du har endepøl, vet du, ok. Ja, men jeg synes det er litt morsomt, når de har endepøls. Det synes jeg. Jeg synes faktisk det er veldig morsomt at de har det. For da kan jeg liksom få det etter de har døbba, når jeg har drept dem. Selvfølgelig. Ok, men den trenger jeg ikke. Leggings, det hadde han. Sharpness 1. Mye, ja takk. Gjerne. Gjerne. Ikke sånn, gjerne liksom, men gjerne. Ok, protection 1. Nei takk. Ja takk. Ja, takk. Ok, veldig mye forskjellig. Det er veldig, veldig kult. Men sånn skal vi bruke den enderpølen der, hvis det skal være, eller skal bli til at vi døver eller datt ut. Sånn skal vi bare bruke den enderpølen, prøve å kaste den opp mot en seile. What server, liksom? Der har vi en. Skal vi se, og der har vi en. Han der ser ut som han er en veldig bra chestplate, faktisk. Og da blir det litt sånn, det er bra chestplate, liksom. Og da gjør vi bare sånn her med en gang. Ikke søren heller om jeg tør å være da. Må være da når han har bra kjøspill, liksom. Herlig, ok, vi spring. Åh, hvis vi bare får dette da. Åh, nydelig. Åh, Charlie Boaty was thrown in the void. Åja, ok, han datt ned ut da. Han datt ut etter han følte det meg. Han var sikkert sånn supersessa, bare sånn, ja, han er skadet, så. Så datt han ut selv. Ok, ja, men det er ganske morsomt da. Det er ganske kult. Det liker vi. Skal vi se, hvor var det siste spilleren da? Det var Gary. Hvor er Gary? Halla, Gary. Hvordan går det med Gary? Går det bra med Gary, eller? Det går ikke bra med Gary. Ok. Hva er det egentlig Gary gjør nå? Hva er greia med det her, Gary? Hæ? Kan du fortelle meg hva er greia med denne planen din her? Åh, Gary. Gary. Gode gamle Gary. At det er nødvendig, sier jeg bare. Altså, hva er nødvendigheten for det her? Poison orket jeg bruke, eller? Herlig, den har blitt refillet. Kjempebra. Kan jeg få en pickaxe eller lignende nå? Så kan jeg bare gå ned og ta den. Nydelig. Nei! Vi har TNT. Åh, nå kommer Gary. Nydelig. Gary kommer. Åh, kan jeg vinne? Jeg vinner. Herlig. Kjempebra. Utrolig kult. Tusen takk for å stoppe videoen her. Hvis du likte den, ta og legge en tommel opp. Ta og legge en kommentar i kommentarfeltet. Og ta og abonner på kanalen min. Mitt navn er Nordvin. Takk for å stoppe. Ha en fantastisk kvinne videre. Ha det bra.